Men jeg håper jo det at med det prosjektet vi holder på med nå, så kan vi i hvert fall formidle til noen om hva det egentlig var, at de kan ta det med seg, for krig er noe dritt. Vi vil ikke at det skal, foregå. Sunnmøre i dag presenteres av Kontorsystemer, når service betyr noe. Vannmåleren fra Fagrør får kontroll på forbruket ditt. Rosenlund Hamn, den friske opplevelsen ved havgapet. Det har vært mye prat om at historien om krigsseilerne har blitt glemt. Det vil mannskapet på den gamle skuta DS Hestmannen gjøre noe med. Og i dag lar museumsbåten til ved Skansekaia i Ålesund. Ja, Hestmannen er i utgangspunktet et vanlig lasteskip som ble bygd av Richard Witt i 1911 for å gå med vanlig stykkos, forbruksvarer mellom Syd-Norge og Nord-Norge. Så kom jo Første verdenskrig, og båten ble leid ut til England fordi de manglet flåte og var med i Første verdenskrig, selv om Norge var nøytralt. Kom hjem til Norge i 1918 og fortsatte i tramfart på norske kysten til aprildagen 1940, da var den i Nord-Norge. Og gjorde noen turer på Norge og Nord-Norge og opp til Svalbard for å hente kull. Og dro i samme konvoi som kongen dro ut av Tromsø 7. juli. Den kom seg vel over til England og kom med i Nord-Norges flåte. Så vidt vi vet så er det det eneste skipet som har vært med i to verdenskriger som fortsatt er i drift. Og etter krigen så ble båten brukt som, til å hygge opp alle vrakene langs norske kysten. Og i 64 ble det lagt i opplag og begynte å hugge den opp. Og så var det noen entusiaster som så potensialet, de så denne båten har vært med på, som fikk berga den. Og så ble det bestemt av norske regjeringen at det skal være krigsminnesmerke for krigsseilerne. Og så har det restaureringsarbeidet pågått da siden, ja, 1993. Og i 2011 så var skroget ferdig slik at den sakk ikke ved kai. Og da var vi noen med en skru eller to løs, så fant vi ut at vi skal få denne båten på seile for egen maskin. Og siden så har vi jobbet da med det siden 2011. Og nå i mai i år så fikk vi sertifikat for å seile for egen maskin, og det her er jo jomfruturen. Og jeg liker å si det at jomfrutur på en dame som er 110 år, det er spesielt. For en dame på 110 år gjør det grunn som hun vil. Nødt til ikke hva vi sier. Og det, har dere fått opplevd det nedover kysten, eller har det gått greit? Nei, hun har vært veldig grei. Altså, men når vi skal navigere og legge til kai på den, så er det litt spesielt, for de bruker de gamle metoden. Vi har kun en maskin, og det er en dampmaskin fra 1911 som fungerer. Og det må vi klare også, men vi må lære på nytt, og det er greit å lære på nytt om du har sluttet din karriere til sjøs. Det så jo greit ut når dere la til kai her. Jeg tror det ligger en luksusjåt bak oss her, så kanskje var litt nervøs for plassen, men det gikk jo fint å legge til. Ja, vi er ikke redd for den gamle dama her. Hun tåler en trøkk, men jeg tror de var mer redde som vi kom på siden av. Du sa et seglende museum er jo å formidle historie til krigsseilerne. En gruppe fra krigen som ofte blir glemt. Ja, jeg begynte jo å seile fra de unge og opplevde jo å treffe disse menneskene. Og jeg syntes jo disse såkalte utseende var litt rare. Men jeg skjønte jo ikke da som 16-17-åringer hva det egentlig innebar. Det de har vært med på. Det har jeg først fått oppleve og lært å kjenne i voksen alder. Og har hatt disse som, ja, både som en nabo og ellers bekjent med det, og det fantastiske mennesket. Og det vi ser og har sett med og satt oss inn i historien, at vi mener, og vi er jo temmelig også sikre på at de har ikke fått den ære og oppreisning som de egentlig fortjente. Og dermed så vi som jobber her er jo frivillige som har det for øya som et mål at vi skal vise båten frem og fortelle historien om krigsseilerne, for de fortjener bedre enn som så. Er det ekstra viktig for deg som gammel sjømann at det er krigsseilerne som får den oppmerksomheten de har fortjent? Ja, absolutt. Det er jo et av målene, og det er derfor vi er jo flåset til å si at vi kan, et uttrykk som vi brenner for det, men vi gjør det. Altså, vi gjør det her fra alle sammen her har det samme målet å få fortelt historien, og vi synes den er viktig, og vi synes den er viktig at de unge i dag
For vi ser det på skoleklassen vi har ombord, at det veldig få av de som vet hva egentlig skjedde, og de blir veldig overrasket over det. Og vi har jo noe å vise frem, vi har et museum, og vi forteller historien, vi har krigsseriemord, registreringer her, og vi har en 15-årings dagbok om hvordan han opplevde det å være skyteskive i konvoifart. Det var ikke helt greit. Den store båten ble åpen både mandag og tirsdag med gratis inngang. Ja. Det er jo en del unger og unge voksne, ungdom som kommer ombord. Er det interesse for deg å lære om det som har skjedd? Ja, så vårt inntrykk er jo at de kommer ombord så har de ingen bare helt sånn basic kjennskap til. Men når de kommer ombord og blir fortalt og historien og ser hva vi har og vi forteller hvordan det var, og de får det miljøet som ombord i en båt. Og jeg tror spesielt den der filmen på 89 minutter, som forteller en 15-årings dagbok, hvor han sitter og skriver brev til mammaen sin, det gjør sterkt inntrykk på aller, aller fleste. Så vi har sett at de kommer ombord med et veldig høyt energinivå, så når de sitter og ser den filmen, så blir de stille. Det blir til ettertanke. Er du redd for at vi skal gå inn i en fremtid og glemme historien vår? Ja, i grunnen så er jeg det, men jeg håper jo det at med det prosjektet vi holder på med nå, så kan jeg i hvert fall formidle til noen om hva det egentlig var, at de kan ta det med seg, for krig er noe dritt. Vi vil ikke at det skal foregå.